Jakob Weidemann var en pioner innenfor det abstrakte maleri i Norge. Han ble født i Steinkjær 14. juni 1923, og i 1939 begynte han på Bergen kunsthåndverksskole og deretter kunstakademiet i Oslo. I 1944 flyktet han til Sverige der han meldte seg til de norske styrkene, og en sprengningsulykke kostet han synet på det høyre øyet. I Stockholm fikk Weidemann friplass på kunsthøgskolen, og Sven X. Eriksson som lærer. Han ble også kjent med kunstsamler Rolf Stenersen, som øyeblikkelig så hans talent og kjøpte flere bilder av han. Etter krigens slutt vendte Weidemann tilbake til Norge, og mot slutten av 1950-tallet begynte han å male sine berømte skogbunnbilder. Dette var non-figurative malerier i mørke jordfarger. Og i et land hvor abstrakt kunst bare ble godtatt som dekorasjon, klarte Weidemann det kunststykket å bli populær både blant det store publikum og hos kritikerne. Utstillingen med skogbunnbilder i Kunstnernes hus i 1961 ble en stor suksess. Midten av 1960-tallet er et høydepunkt i Weidemanns kunstkarriere. Og i løpet av to år, 1965 og 66, fikk han store dekorasjonsoppgaver, var festspillutstiller i Bergen og representerte Norge på Biennale i Venezia. Organisasjonen Kunst på arbeidsplassen kjøpte inn Weidemann-verket til sin samling i 1965. Så her var organisasjonen åpenbart tidlig ute. Dette regnes jo som en av Weidemanns sentrale faser, og innkjøpet markerer også et skille i organisasjonens historie. Og viser til hvordan organisasjonen har kjøpt inn originalkunst fra kunstnere i snart 70 år. Dette var den første utstillingen hos organisasjonen som kun bestod av originalarbeider og ikke reproduksjoner. Og den ble kjøpt inn i forbindelse med organisasjonens 15-årsjubileum den gang. Les mer om Weidemann på kpa.no og ta kontakt med Kunst på arbeidsplassen hvis du også ønsker kunst utstilt hos din bedrift.